Yes, nå står vi ute i gulrotåkeren med Kåre. Hva mer heter du, Kåre? Navnet mitt er Kåre Gunnar Skaret Bjøringsøy. Ja. Men jeg har et klengenavn da, som går under Kåre Svesasberg da. Ja. Og det har jeg fått med angående, det har med bildrifting å gjøre, med sveising og sperrer, ja, men det kan vi nå komme litt tilbake på etterpå. Ja, det skal vi. Jeg skal vise deg litt hva da. Ja, stilig. Gulrøtter, det driver du med? Ja, ja. Jeg må si at det er min far også da. Han ja. Er veldig, veldig stor pådriver og hjelper meg da, med dette her da. Ja. Så vi er i lag da, om det. Og dere har noen mål? Ja, vi har i bunn og grunn slik at vi kan sette opp det utstyret til at vi kan sette opp til 50 mål da, for at jeg tenker på at vi skal ikke sette mer enn det vi greier å passe på. Mm. For det å ha en gulrotåker sånn, det er ikke bare å så den og så la den stå til det vokser opp, for det skal vedlikeholdes, det skal sprøtes, det skal av og til så må du faktisk ut i med hendene og luke litt, bare for å få det rette da, men nå er det kommet så langt med at vi sår med både GPS og vi sår på rette avstand mellom frøa da. Mm. Og liksom fæl da, vet du, så sådd alle frøa på en gang, og ja. Da måtte vi gå så tynn, heter det. Da hadde vi en sånn måler da, så vi målte mellom gurota, så gikk vi og plukket ut alle de gurotfrøa som ikke skulle være imellom da, for da sådde de for tett. Så nå er jeg kommet ganske langt da på teknologien på det da, så det sparer oss mye arbeid på det, men det er mye arbeid å gå over åkeren og følge med både det er gulrotflua, det er sykdommer, det er næring, det skal sprette oss for hvert enkelt da, ikke sant? Så. Ja. Så det er litt å sette seg inn i. Men du holder ikke bare på med gulrot? Nei. Nei. Nei, gulrota er jo en hobbybasis. Ja. Ja, så det er det som jeg har sagt, at jeg jobber 14 dager på, 14 dager tå på et knuseverk. Det er jeg anleggsarbeider da. Men skulle vi tatt en tur dit og kikke litt hva det går ut på? Ja, det kan vi godt gjøre. Ja, det er ikke noe problem det. Konge. Ja. Ja, Kåre, hvor i all verden er vi nå? Vi er ikke på månen. Nei, det kan se litt sånn ut da, at vi kanskje er der, men nei, nå er vi på Vikan industriområde på Smøla. Det er en stor jobb for Smøla kommune som er med på. Og her knuser vi stein. Vi begynte bare med vanlig steinknusing og laget vanlig singel. Men så visste det seg at kvaliteten på fjellet her var så bra at vi tok og sendte inn og prøvet til laboratorium i Trondheim. På litt sånn kubisert. Vi kjørte gjennom, vi legde oss kubisatorer og fikk gjennom. Det viste seg at vi fikk full pott på at det gikk bra å lage asfalt til slag her. Ja. Og da investerte vi egne maskiner på det da, gjennom firmaet jeg jobbet her. Og så fikk vi det opp og gå. Og nå er det full asfaltproduksjon, og nå greier vi egentlig ikke å produsere nok da, skulle jeg si. Det er det står på. Altså, vi får sært det som er. Tøft. Så her har du det som en kornknuser da, så knuser stein ned til vi kjører en gropok som har vært gjennom en gropknuser først. Og det får vi opp i sekta her, så den er fra 0 til 120 da, til 200 mm. Så knuser korn som står midt på der, den rundingen der. Den knuser det ned da, til 20 mm, for det er det vi har i dukaen på sekta som går rett etterpå. Som igjen da, går gjennom kubisatoren, den er gråe og røde du ser på enden her. Og den gjør slik at stein slår bort i stein, så gjør at den ikke blir flisått lenger. Og da begynner det mer sånn kubisk, det heter det sånn kubisator på grunn av at det skal bli litt mer kubiske steiner da, gjennom der. Og så står det et sektverk og tekter ut de rette fraksjonene som ja, PAB, NCC og dem som vil ha det her. Det her da. Ja, så dette her brukes rett og slett for å produsere asfalt rundt omkring i landet? Ja, det gjør det. Ja. Men denne kvaliteten her var såpass god at den til og med kan brukes på flyplasser, var det ja, så? Ja. Det er det. Det har vært kjent for det at du kan bruke den til å legge den på flyplasset. Ja. Ja. Og da må du ha en høy kvalitet for å kunne gjøre det. Ja, du må ha det. De rekna ut ifra en kvalitet fra 1 til 8 og drullet opp på 7. Ja. Ja. Kult. Så det er litt artig til å være lille Smøla da, at vi greier å få sært ut den massen ut. For i alle de år så har vi tatt båta inn med masse til Smøla. Mm. Men nå så er det liksom Smøla til masse ut. Ikke sant? Det er liksom jeg tror aldri jeg kom til å få oppleve det i mitt liv, men jo, jaggu meg, fikk av det. Og det er jo kjempeartig, vet du. Og det er jo stor gunst for Smøla, det skal jo bli en industriområde, vi skal jo, om man skal satse videre på vindkraft, eller fisk, laks, eller hva det er da, det er litt usikkert da, men det er i hvert fall muligheter her nå. Mm.
Du har skyen rett opp med, ikke sant, med kaimuligheter. Det er 36 meter djupt utover, ikke sant, så du har muligheten for det meste da. Ja, det her var en hyggelig liten hjulaster. Ja, det er største lasteren på Smøla. Ja. Ja. Litt tøft, ja. Jeg liker egentlig ikke å skryte om meg selv på den visen, men jeg synes det er litt artig å være størst da. Jeg må si det da. Det er litt kult da. Ja, det er det. 8,75-65 R29. Det er litt større dimensjoner enn jeg har kjørt med før, kan du si. Det er ikke noen av profil. Nei, det er solide dekk. Ja. Ja. Men det trenger man jo, med mye vekt og mye stein og mye... Ja, det er det. Det er ut på at du får på en 12-13 tonn opp i skuffa, vet du, så da må du ha litt marktrykk på hjula hvis du skal kjøre da. For ut på at vi lastet jo båten på 3500 tonn, ikke sant, og du skal kjøre med dette her da. Det er viktig å ha godt feste og hjul som held er godt, ikke sant. Og husk på at du har 80 bar inni dekka her, ja. Når du fyller luft, ikke sant, så vi har egne slanger der hvor du skal stå 4 meter unna, ikke sant, når du skal fylle luft og liksom, med målene og slik bortpå der du står der da. Mm. Fordi at det har vært så mye ulykker når du skal fylle luft i sånne hjul når du nydde butte av hjul og slik. Ja. Så, og når vi butte av hjul på sånne her, så bruker vi også en hjullaster med pallegaffel når vi tek dem til, ikke sant? For du har ikke sjans til å gjøre dette med håndmakt, vet du. Det er alt for tungt. Så. Ja, det er dimensjoner. Ja, det var litt artig dette her huset første tida, altså jeg er jo vant til stær utstyr dere har jobbet tidligere. Mm. Ja, det kjørte vi jo Volvo 350 og Katt 988, ikke sant? Det er jo 12 kubikk skuffe, og det fikk du jo 20 tonn i skuffe, ikke sant da? Litt over det også, ikke sant? Men det som gjør det at det er artig dette her da, er liksom det at jeg husker når vi kom med en groknuser nå, ikke sant, på 120 tonn og belta til den til båten her, og så er en gravmaskin på 70 tonn, folk ut på her har ikke skitt slikt, vet du, ikke sant, ut på her. Og folk bare, det er mulig, ikke sant, ja, herregud, ikke sant, ja, ja, det her er det som dagligdags, det vi har holdt på med ellers da, ikke sant, rundt omkring i Norge. Vi har jo holdt på både på Averøya, vi har vært på seg... Vore mye på seg veiprosjektet gjennom E6 med både Hære, AF og, ikke sant? Så vi er jo vant til den størrelsen der, vet du. Mm. Man kommer inn på Smøla, vet du, så kommer du i land med en liten John Deere som står bort på her med frontlesterapparat, ikke sant? Så det, da begynner jeg å tenke på at ja, dette her er stort, ikke sant? Ja. Så, men for meg så er det jo lite da, ikke sant? Men det er stort for det at det er Smøla, og jeg synes jo det selv også. Men dette er på en måte hovedjobben egentlig da, ja. For din del. Her er jeg 100% ansatt da. Ja. 200% av og til. Så de er ikke vant til å se mer enn ut på Smøla. Nei, riktig. Så det har vært bare en greie. Folk bare aksepterer meg for den jeg er. Ja. Ja, og det synes jeg er herlig på Smøla, at de aksepterer meg for den jeg er. Apropos store maskiner, nå skal vi få bli med en runde med denne lille krabaten her. Hva har vi her egentlig, du? En BMW? Ja, en BMW E28, en 82-modell. Ja. Som vi fann i skogen på Smøla her. Den lå nedrundet og var ikke motor, ingenting. Nei. Drog den frem med traktor da, så var det litt artig å få bygge den opp da. Og så var det en kompis da, en Robin Brende, en kompis av meg. Vi var seg rundt og... Pussa den ned og fikk den oppått igjen, da, og fikk vi tak i en M30-motor fra en 7-serie. Ja. Og da har jeg ikke så mye peiling på M30-motorer, så har jeg visst at det var den der med sensorer på girkassen på 7-serien, så har jeg ikke sett den i, for det var bedre trøblet nok for å få den opp og gå. Så det ble en totalt ombygging, og vi skulle jo nå et sånn treff i Sverige da, i Funesdalen. Og da hadde jeg to biler til da, som var med da, men de har sært noe. Og så skulle vi ferdige på konkurransen i der vi da kjører. Ja. Og der da, så... Da er det snakk om drifting. Ja, det er snakk om isdrifting da. Isdrifting, ja. Ja, og på islagt vatten da. Ja. Ja. Så vi for dit med henne, og kjæren er jo noe der, og så hadde jeg en annen...
varekassa bil og greier, og det endte bare opp med en stor katastrofe, egentlig. For han, Robin lå foran, skulle vi prøve oss på sånn tvinndrifting da. Vi har aldri kjørt tvinndrifting, ikke noe som helst da. Så skulle vi da, bondeknøla som vi er da, ikke sant? Rotta som noe galing, og så ser jeg Robin da, vet du, inni treffes nyfonda. Og så var bilen oss borte da, men så tenkte jeg, ja, men den finner vel veien, tenkte jeg, så jeg ga noe gass etter, og så plutselig sto han oppe i snøfonden, så kommer jeg etter å kjøre inn i ræva på. Men det ble bare stopp. Det ble stopp. Ja, men vi fikk retta ut noe her da, så den her gikk an til å kjøre via da på treffet da. Ja. Men den andre inne har vært egentlig bare totalt rak. Men det er fra driftingen at dette svæsa pær kommer fra? Ja, svæsa sperre da, sperre, hvis du skal ha det rett. For det er et uttrykk fra Smøla, ja, som har vært liksom i gjenklingt her i rundt. Så det sånn, for det har alltid vært sånn at liksom, svæsa sperre, ikke sant? Altså, bare, det har jo med differensialen på bilen å gjøre. Mm. Så det er jo bare at jeg har alltid kjørt med sveis og sperre på bilene mine, om det er vinter, om det er dag, det er så asfaltkjøring, gruskjøring. Altså, jeg har det på, hadde på arbeidsbilene mine, ikke sant? Sånne hunder i hånder og sveis og sperre på dem også, ikke sant? Jeg hadde 2-3 til dem nå, ikke sant? Ja. Det, de andre, de kjørte med lameller, var det? Ja, lameller, ja. Ja. Altså, du får en sånn annen type sperre da, vet du, sånn. Du kan skru på tå selv, ikke sant? Jeg kommer ikke på hva jeg heter nå. Men, ja. Det er hvertfall også, men jeg har bare alltid gjort det, for det var så jævlig irriterende, for du kjørte med sånn 75% sperre da, vet du. For at du skulle jo ikke sperre når du kjørte vanlig, for da slet du jo så galt dekk, når man så, på drifting sliter du dekken all. Så for meg så ga jeg egentlig faen i det lille du sliter som du har med at du bare har sveis og sperre. Ja. Men det som gjorde da, at når du da hadde sveis og sperre, så er det at du dreier ut slengen, og du sitter og kviler på kontraen, ikke sant? Kjemmer den, eller kjemmer den ikke? Så du var liksom alltid litt redd for å ratte for mye. Men så har du sveis og sperre da, så kommer kontraen, om du vil eller ikke. Mm. For da stopper ikke sperre og sperre når du kommer på midten, og skal over til vingstersiden igjen da. Så når du er ute på høyre, kommer inn på midten, så der begynner liksom sperre og lurer på, hva skal jeg nå? Skal jeg videre, skal jeg den veien, ikke sant? Og du har jo rattet lagt over for at du skal ha kontraen. Mm. Og det var så jævlig irriterende, da, for at det, nå er det noe litt annerledes når du har biler på 900 hester til 1000 hester, ikke sant? Mm. Når jeg var 18-19, så var det 200-300 hester, det var liksom, ja, det var tøft da. Det var dem som hadde med 600 hester, men da var dem langt opp i teten der, vet du, med sponsorer og slik. Mm. Man hadde 200-300 hester, og det så var, begrenset seg jo litt hvor du kunne hjelpe med, hvor du kunne gjøre, ikke sant? Ja. Og da fant jeg en enkel måte da, at du satt en hydraulikk håndbrekk, og du sveiser sperre også. Og da kunne du faen meg spinne i faen meg like artig som han på 600 hester, ikke sant, med en 200 hester. Ikke som på toppfarta, men når du kommer på Frøya på den banen her, så er det såpass fine svinger at du får ikke mer fart enn det du greier med en 200-300 hester del. Ja. Så da, for har du 600, så må du bare slakne del. Ikke sant, så. Og da kom jeg på det at jeg sveiser sperre på, og det hadde bare vært en greie da. Ja. Har du en sånn sperre vi kunne kikke på? Ja. Ja, det har jeg. Da går vi over det. Ja. Her nå har du en brukt deg da. Ja. Han er litt slakke fra meg her. Så han er litt gående, så jeg bare bytter han ut. Det sto på den der tidligere, en E28. Ja. Så prøver du å sveise inn i her. Mm. Det vil si at det her nå går ikke an til å kjøre hver for seg, bare en. Ja. Så nå blir det begge to da. Som går like jevnt uansett. Hvordan du ligger på i sving eller da. Så det ytterste hjulet som da, hvis du legger over til innersving da, så blir det ytterste hjulet, det går jo enda fortere enn det som er innerste da. Ja. For den skal jo ikke henge med, ikke sant? Så da får du en litt hjelp med spinn, bare med at du begynner å legge over litt. Mm. Så. Da har jeg funnet ut at hvis jeg sveiser mellom sånne her brokketrever her da, inni der, så legger jeg en sånn 10-9 volt, gjør jeg, som mutter, og legger inni, som. Det passer jævlig godt hvis du har ifra gravmaskinen, hvis du kan skifte sånn belteplater på gravmaskinen da. Ja, så har jeg en 800 her. En sånn, den går akkurat inn her, bare fyller litt med vinkelslipperen. Så får jeg presse den inn i. Og da har den godt festet bare der. Ja. Sånn, og da er den bare sveisfast. Den mutteren lar få fullt opp her inn her. Så ikke kommer så mye. Og så spiller den med diesel og slik etterpå. Så jeg får ut alt slagget og slikt da. For vi har jo et kulelager her da, vet du. Det er en rullelager her inni, ja, som kan få det hvis du sveiser for hardt inni her da. Mm. Så,
Så da, når jeg sveiser diffen, så trekker jeg den opp på høykant sånn, og så fyller jeg den med vatten opp til kanten der jeg skal sveise da. Ja. Sånn. Opp til, ned på her da, vet du, for da sparer jeg det lagret nedi. Ja. Så har jeg bare på ferskvatten, og så sveiser jeg diffen der. Og så snurrer jeg den til jeg tek andre siden. Sveiser jeg det, og så da er jeg egentlig diffen. Ready to go. Ferdig sveiset. Ja. Så fyller jeg den med diesel og gjæren til etterpå da. Slik at han blir... Da, ikke senterert han, men jeg har ikke gjort det, men det har nå funket hver gang. Ja. Men du bryr deg så lite om det da når du er på spinn. Det er liksom, du skal jo ha kontroll på en ukontrollert bil. Ja. Det er jo det som er hovedsaken da, så om det er litt uavbalanseringen i her, det tror jeg spiller en liten rolle. Ja. Så. Men så fra drifting og motorsport, så begynte du å, håper å si, leke deg litt kreativt med å bygge saker og ting. Ja. Og bak her så har du en finurlig doning som vi skal se litt på. Ja. Da skal vi få se BMW-traktoren i arbeid, faktisk. Her inne på verkstedet så har vi jo til og med en båt. Og jeg ser et par, hva skal jeg si for noe, eksosrør, kan vi kalle det, som ikke nødvendigvis er standard prosedyre på båter. Hva har skjedd her, Kåre? Nei, her har vi fantasert litt da. Det som... Jeg fikk litt klipp av det på nettet da, at det var noen i utlandet som bygde seg en båt med bilmotor. Ja. Og så tenkte jeg at faen, det var litt tøft å ha gjort. Så har jeg bilmotor stående i en V8 her. Så det var liksom sånn, så ble det liksom litt lagt litt på is da, jeg så det tenkt på, så plutselig kom det en sånn båt på nettet på salg. Til salgs på Facebook. Og der sto det en sånn båt, vet du, en dieselmotor og litt sånn båtmotor da, som sto oppi. Og med hekkeaggregat og greier da. Og så tenkte jeg, faen, der. Ja, der har vi det. Der er båten din. Ja, der er båten min. Og så sendte jeg melding. Plutselig fikk jeg melding ifra. Noen 3 måneder etterpå. Og du får meg fortsatt være interessert i båten. Så jeg skrev den meldingen. Ja, jeg er interessert i båten. Hva skal du ha da? Nei, nå måtte den bare bli kvitten, altså skulle få for 5000 til båten. Ikke sant, ja? Da var den verska ikke motoren, den var sunnkjørt da. Ja. Oppi. Så... Det spilte jo ikke noen rolle når du skulle bytte ut uansett. Nei, det spilte ikke noen rolle, og når han sa det, så omrokkerte jeg hele det jeg holdt på med, og bare fôr og hentet han. Ja. For da, den skulle jeg ha, før noen andre kjøpte den da. Da ble den her, og så hadde han BMW V8-motor fra en 7-serie, det var, sto han her. Ja. Man hadde ikke dynamo og startmotorer litt der, så der har koen stått for sponsingen på deler og slikt da, til det jeg har brukt på motoren da, i bildelet. Ja.
Så det takket de for det, da. Mye for det. Mm. Så, jeg tror ikke Geir Ove Lillenge er helt klar over hva han er med og sponset på til tider. For det er BMW traktor, og det er belte bil, ikke sant? Og det er båt med BMW-motor, ikke sant? Sånn. Nei, men jeg får tommen opp ifra, jeg synes det er så herlig og artig, da. Så det er noe bra. Ja, ja, ja. Ja. Så, nå skal vi se om det er noe liv i denne her, eller? Ja, ja. Så er det Chevrolet, den største av Chevrolet F250 radiator, da. Og så er det to kjølevifter vi har satt på opp her, da. Så vi satt på race fuel anlegg og alt sammen, da, for at de ikke skulle være sikre på at når det la seg i bølgård, liksom, at det ikke skulle bli tomt for drivstoff, da, når du kjører og hopper av, slik. Ja. Så derfor har vi gjort det litt skikkelig der, da. Og så har du det typisk bonde. Mm. Bønder må ha eksosflipp, vet du. Det er ikke til å komme unna. Det var en som sa det opp meg. Du er den mest argaste bondeknøren jeg vet om, sånn. Så kan vi nå se om det starter. Ja.